Takk, ordfører og kommunestyre. Jeg skal gå relativt kort gjennom noen av de sentrale vurderingene fra rapporten, der vi har gått gjennom prosessen knyttet til sluttavtale for tidligere rådmann på oppdrag fra kontrollutvalget. Formålet har vært å kartlegge alle sentrale handlinger, kommunikasjon med videre i den prosessen som ble gjennomført. Og så skal vi vurdere om det sier ved prosessen som burde ha blitt håndtert annerledes. Når det gjelder fullmakten, så har vi delt det inn i to tema. For det første, ordfører sine fullmakter i personalsaker. Der kan ikke vi se at ordfører på noe vis handler i strid med delegeringsreglementet til kommunen når han oppretter personalsak til mot rådmann. Når det gjelder administrasjon sine fullmakter i finanssaker, så kan vi ikke se at det foreligger skriftlige fullmakter som gir økonomisjef anledning til å signere den aktuelle avtalen med stiftelsen uten forutgående politisk behandling av saken. Når det gjelder generelt fullmakter i finanssaker, så indikerer den gjennomgangen vi har gjort at det over tid har vært et manglende samsvar mellom formelt fastsatte fullmakter på dette området i kommunen og praktiseringen av disse fullmaktene i kommunen. Og her peker vi i rapporten på et behov for å gjøre noen grep. Vi mener det er viktig at kommunen gjennomgår og oppdaterer fullmaktskravene, sitt lokale regelverk knytt til finanssaker, og sikre at det er samsvar mellom praksis og fastsatte fullmakter. Når det gjelder arbeidsgiver sin håndtering av saker, som var et av de områdene vi skulle se på, så peker vi i rapporten på at det ikke kan utelukkes at saken knytt til rådmann sitt ansettelsesforhold kunne ha fått et annet utfall dersom arbeidsgiver hadde gjort ytterligere undersøkelser før og etter opprettelse av personalsak. Det første punktet vi peker på her er et upresist faktagrunnlag knytt til opprettelse av personalsak. I innkallingen til drøftingsmøtet så viser vi til flere feil i opplyst faktagrunnlag når det gjelder begrunnelsen for at arbeidsgiver vurderer å avslutte ansettelsesforholdet med rådmann. Vi peker i rapporten på at det er viktig at faktagrunnlaget som blir benyttet som grunnlag for å vurdere å si opp en så sentral leder må være korrekt. Vi mener da også at arbeidsgiver burde ha brukt mer tid og foretatt ytterligere undersøkelser før avgjørelsen ble tatt om å opprette personalsak. Når det gjelder rådmannen sin kjennskap til avtalen som forelå, som jo er et sentralt punkt her, så peker ordfører på at rådmannen var kjent med innholdet i avtalen med stiftelsen, og at rådmannen dermed snakket usant. Han sa at han ikke var kjent med avtalen. Vi kan likevel, basert på alle de undersøkelsene vi har gjort, både gjennomgang av dokumentasjon og intervju, ikke si at det foreligger dokumentasjon, eller at det kan aktivt bekreftes at rådmannen var kjent med innholdet i avtalen. Sånn at vi finner ikke dokumentasjon som bekrefter denne påstanden. Det vi ser der er at det ikke er mulig å etterprøve hvilken dokumentasjon ordfører la til grunn ved opprettelse av personalsak 3. mai. Og det foreligger ikke dokumentasjon på hvilken informasjon advokatene som var involvert har lagt til grunn for de rådene de ga. Og vi mener at burde foreligge dokumentasjon på hvilken informasjon advokatene har lagt til grunn, og hvilken bestilling de har mottatt fra arbeidsgiver ved ordfører i dette tilfellet. Når det gjelder andre moment knytt til håndtering av denne saken, så registrerer vi at ordfører omtalte forhold knytt til personalsaker i lokalpressa kort tid etter at personalsaken ble opprettet. Og da registrerer vi også at det ble presentert uriktige opplysninger. Og de feilaktige opplysningene er særlig uheldige når formannskapet, som skal bli bedt om å bidra i å avgjøre videre fremgangsmåte i saken, i stor grad frem til de til slutt fikk dokumentasjon i saken, måtte basere sin sakskunnskap på omtale fra media.
Vi stiller også spørsmål ved at ordfører på vegne av arbeidsgiver i denne saken benytter en advokat, kommuneadvokat, som flere oppfatter en person om ordfører omgås privat. Vi mener at dette kan oppfattes som uryddig. Vi sier ikke at rådene fra advokaten var påvirket på noe vis av denne relasjonen, men vi påpeker at det kan oppfattes uryddig, noe også flere av de som vi har intervjuet peker på. Og da handler det til syvende og sist om offentlighetens tillit til kommunen og tillit til de avgjørelsene som blir tatt i kommunen og vurderingen som blir gjort. Likevel, når formannskapet ble involvert og bedt om å ta stilling til veien videre i personalsaken, så viser undersøkelsen etter vår vurdering at det er mangler knytt til det informasjonsgrunnlaget formannskapet hadde tilgang til. Når det gjelder tilgang til dokument i saken, så stiller vi spørsmål ved at formannskapet ikke fikk innsyn i dokument i saken før etter drøftingsmøtet 9. mai. Formannskapsmedlemmer etterspurte dokumentasjon, skriftlig dokumentasjon fra ordfører i dagene før drøftingsmøtet, og vi stiller spørsmål ved at aktuelle dokument ikke ble utlevert. Vi mener denne praksisen ved å ikke legge fram dokument, som heller ikke er formelt unntatt fra offentlighet ved bruk av en hjemmel, da mener vi denne praksisen strider mot formålet med offentlighetsloven. Og igjen dreier det seg om mulighet til etterprøvbarhet og gjennomsiktighet i offentlig forvaltning. Når det gjelder utfallet i saken, så var det etter vår vurdering, basert på den informasjonen vi har fått, i stor grad avgjort allerede når formannskapet 9. mai for første gang fikk innsyn i dokumentasjon i personalsaken. Vi mener at det kan stille spørsmål ved om daværende rådmann sin rett til innsyn og uttale i personalsaken har blitt tilstrekkelig ivaretatt. Og basert på det så mener vi heller ikke at det er dokumentert at daværende rådmann sin rett til å uttale seg om alt som kommer fram eller som har blitt anført i saken har blitt ivaretatt. Vi mener også, når det gjelder tilgjengelighet og konfidensialitet knyttet opp mot det temaet, så mener vi at det er kritikkverdig at dokumentasjon i saken ikke ble lagt ved sakspapirene til kommunestyret 24. mai, når sluttavtalen var lagt frem for godkjenning. Når det gjelder håndtering av politiske møter, så mener vi at lovkrav, og da er det kommuneloven vi viser til, knytt til håndtering av politiske møter, i flere tilfeller ikke er ivaretatt. Til slutt, vurdering av alternative løsninger og kostnader. Vi merker oss at arbeidsgiver i forbindelse med personalsaken ikke foretok noen systematisk vurdering av alternative løsninger til en sluttavtale med rådmann. Og det er ikke gjort formelle vurderinger av økonomiske konsekvenser av ulike alternativ i prosessen. Så merker vi oss at kommuneadvokaten og KS-advokaten som var engasjert ga formannskapet ulike råd i møte 9. mai når det gjaldt om kommunen burde foreta ytterligere undersøkelser i personalsaker eller ikke. Og i intervju så er det flere av formannskapsmedlemmene som viser til at deres utgangspunkt her når man gikk inn for å gå i sluttforhandlinger med rådmann var å få en rask avslutning på personalet av saken, og at de derfor slutta seg til dette rådet. Det var de punktene jeg hadde tenkt å gå igjennom. Takk skal du ha. Jeg rekner med at du blir tilgjengelig dersom det skulle være spørsmål direkte til deg. Og vi gir ordet fritt. Gaute Lund, SF, vær så god.